og velkommen til ATV. Nå sender vi det kulturelle alibi. Velkommen til ATVs kulturelle alibi. I kveld, som så mange kvelder tidligere, skal vi til Rogaland Kunstnersenter på Nytorget. Og vi skal se på en utstilling i deres øverste etasje i galleri NK. Dette er en vandreutstilling som starter i Stavanger. Og Sissel Egeberg, utstillingskonsulent ved Rogaland Kunstnersenter, vil orientere litt om utstillingen. Og vi vil også vise utstillingen over ganske lang tid. Ja, dette er Rogaland Kunstnersenters første vandreutstilling. Vi sender ut to vandreutstillinger hvert år, en med kunsthåndverk og en med billedkunst. Det er kunsthåndverkene som alltid er først ute på vårparten. Og denne gangen er det arbeidere Anne-Britt Soma-Reines og Marianne Berg vi presenterer. Anne-Britt Soma-Reines er her fra distriktet, så en del av publikum kjenner jo henne fra tidligere. Hun er utdannet samtidig med den andre utstilleren, Marianne Berg. De har begge to gått på kunsthåndverksskolen i Bergen, innenfor hver sine faggrupper, men vi har nå valgt å vise dem sammen i denne utstillingen. Marianne Berg holder til i Bergen, og hun er en av de jentene som hører til i samme generasjon og som har arbeidet med tre og vist ganske godt igjen i utstillingsbildet i Bergensregionen de siste årene.
Anne-Britt Sommer-Einnes jobber med keramikk, og hun har jobbet flere steder rundt i distriktet her. Hun har blant annet vært innom sykkelfabrikken på Sandnes. For tiden oppholder hun seg i Ungarn, hvor hun fortsetter, eller det vil si hun tar avslutningen av sin utdanning, hvor hun da, hun har da fått tildelt et statsstipend der nede.
vandreutstillingen som vi nå sender ut skal vandre rundt til 9 forskjellige steder i fylket. Den skal både nordover og sørover nedover Jæren. Og der skal utstillingene vises på forskjellige steder og i samarbeid med kulturinstitusjonene på de forskjellige stedene. Avslutningsvis vil vi bare oppfordre seerne til å ta seg en tur til Rogaland Kunstnersenter på Nytorget. Der er utstilling både i galleri NK og i galleri BKFR. Så ta en tur på Nytorget. Your way.